Og Jesu navnet er nøyest av pratika. Det kom til mun kanskje affæra sore eulasøk og pratika her, men så ikke færen. Tog at ikke nå sikker ut i, om jeg øyet her. Jeg har ikke finnet bøgnløs på fra herren, men til nekka som lukkar som vær uimer, hvor ikke gjør det her. Men så etter vi nærri ettertanka, så det blir bare råk, ikke blir hørst, det blir bare sensasjon, og at her var folken her som tåsar, og jeg må øyla, og nei. Jeg husker om det at akkurat i Aulasøk i 2015 gjør de tjej videoklipp som leie ut, og det var enn hukt etter. Det var klart og tydelig, nummer 8, nummer 2, antisotomstunder. Og somt av det hukt etter opp til 6-7 ferer. Og det var hørst av øynene som høyrer det som sagt. Og det akkurat det som kommet til det at du kan øyla, du kan gjøre grimasser, du kan gjøre ditt, du kan standa av hånden eller av høtten. Men det som til tjuvende sørst avgjørende som avgjører myndeløgjen, det Guds år. Hva sier Guds år om disse tingene? Tog at det er det som kommer å døme av efsta deg. Jeg har skrivet nyer 8 punkt om sodomi, ting som jeg har skrevet sammen i jøkken årene. Nummer 8, ta det sodomi, ikke homoseksualiteter. Nummer 2, sodomi synd. Det ikke en avskildig alternativ livsstiler. Så sånn er det god ikke på det. Så om samfunnet vil føre det fram i det, det var ikke så til Evas madranker, da var det synd, og det det enn. Guds ord sier det enn. Nummer 3, sodomitiska synden en godt, og i tog at være oppgiven av gode. Det faktisk godt nummer 2. Det trutjar godter. Nummer 2 den sodomitiska synden. Da du kanskje ikke fullt oppgiven, men fortsetter du i tog, og lever i tog og forsværer det, så glætas du. Men alt glætas som ikke takker mot Jesus som sin frelsere. Det det som det avgjørende. Men de som velger til og lever i oss nær, og herdas og forsværer til og lever i oss nær fortsettende. De har jo et tryggja plass i helvete. Og de som forsværer det. Nummer 4. De som djeva seg ut i sodomi, arva ikke kongadømme Guds. Etter alt fullstendig av bibelsk, det kommer jeg å lese det opp at han har. Nummer 5. Guds år efsta vald og dømare og efsta deie. Ikke løgtinge, dømsvald, gjeres dømsvald, eller fjallmilar. Det var Guds år som dømaren til haksta vald i heimenon, i allheimenon. Nummer 6. Sodomi et tekjen om endatøyene. Ønt så da være døven Lots, sier Jesus. Og så nevner han Sodom og Gomorra, og tar han om hvordan det skal være ut om døven og bøyntar han kommer retter. Så ønsker det være ta, så skal det være det nå, bøyntar han Jesus kommer retter. Tog så ikke alt det kommer frem etter. Nummer 6. Du kanst frelsast og være løstur og leggjast lukt at rom. Det så ikke av Guds året. Det var folk som hadde vært bunden i hessen og møgnøyden i Korint. Det var blitt frelst, det var vasket og løst, og hadde hørt det forstøyene til. Så du bunden i hessen her, så kan du være løstur, og så lever du ikke ut i mør. Andre frelst du lever i hessen her. De som lever i hessen her, jo i satans rydtje, og i myrskristens rydtje, av vei og i helvete. Og i tog synden det klart av vei og i helvete.
men de kunne frelsast. Og nummer 8, Guds dømur av Sodom og Gomorra, fyrir sodomi, avværing til okkon. Ta øyder sodomi ikke homoseksualiteter, og ta hever tøytning. Homoseksualiteter akkurat som et laknaligt, vysendaligt høyde, og til heimsynsvisdommer. Sodomi en akt, en gjer, som spårast atter til Sodomo og Gomorra, det som det gjør du her. Så her tog det et bibelsk høyde. Og det var i Sodom og Gomorra, og i det først og først just handan akten, men vi mannen. Og Gud dømte Sodom og Gomorra for just det. Han hørt at dette ble gjort her, og så sendte han 2 øngler nyer, at Kanada holdt ut i æser om det var så. Og ta der så ut her, at disse mennene ville kjenne menn som var til selv 2 øngler, kjenne til å ha kinslige samverd, og ta hadde der sett her som det kommer at hitje etter, og ta dømte bøyene. Vi skulle lese Deuteronomion 23:16. Det skal ingen håra være av døten Israels, etla ein sodomittur av sonen Israels. En sodomittur en maver som fer vid månden. Her halda okkun innanfor det bibelska tankasettet. Maver vid månden, en maver som fer vid månden til en sodomittur. Fyrra Kongabøg 14:24. Jeg vet at de færre rønja Guds ord, og spela som det skal tolkast, og vi leksikonen, og vi alternativen, ditten og datten og ditten og datten. Det gjør at de tiltikkere egno øylegging. Fyrra Kongabøg 14:24. Og det var òsne sodomittar i landen, og tar gjør du samsvarande vi allar anstikter tjauana, som Herren kastar ut undan bøtnen Israels. Sodomittar, men vi mannen. Det som det er kallar for homoseksuell. Og putrada, og gjør det av skiltut, det ikke av skiltut. Fyrra Kongabøg 15:12. Fra 11. Og Asa gjør det det som rett var i egen herrans, og så gjør det David, feir hans herre. Og han tog borstor sodomittanar ut ur landen, og bøynde borstor allar skolgodanar, som hans herre fetrar hadde gjørst. Hatta var en gaur kongur, han bøynde borstor sodomittanar ut ur landen. Låta der ut. Fyrra Kongabøg 22:46. Og løyvdene av sodomittunon, som var etter av døven fægers hansara Asa, tog han ut ur landen. Han tog der ut, førde der bostur, ur landen. Ja. Søytna Kongabøg 23:6. Her som enska King James sier sodomi og sodomite, her sier førska sodomi og sodomittur. Søytna Kongabøg 23:6. Og han breit nyer husene tja sodomittunon, som var vi hus herrans. Her kvinnunar vevav og tjaldvaier til lundena. Han breit nyer husene tja sodomittunon, tar bygde seg hus. Her som tar drivo til vårt, her som tar møttest og høyt orgier og sånne, og selto seg og etter. Men synden, tan akten som synd, til tan synden som vi så i Sodom og Gomorra, ta var menn
som brendo etter mannen. Ty Paulus lette da nærri opp, og i Romerbraunen 8, for at det skal komme til, at synden var og spittlingen var at kvinner for å brenne ut sin gyrde mot kvinnen, og menn og brenne ut gyrde mot mannen. Tog gav god deg opp. Men det hendte ikke uten grunn. Det var tog at det var langt og ferden iver om man er godt. Det hadde ikke skått om at innehilde kunnløkene som det langt og hadde om god. Tog dragna av deg, og tog kom nekka av en hering inn, nekka av Satan, og som fylte deg, og tog bliv tar gerir mer spiltar, tog gav deg seg ut i at her, og så fører deg vujare, og så tri godt øysene, og dei tundust, glætavust. Egentlig i Romerbraunen 8 tåsa Paulus om einekvarja spittling, einekvarja tøy, her som menneskene spittlest mer og mer og god dømer henne. Det hendte Arne syndaflauna, det hendte vi bøynen Sodom og Gomorra, og så vi syndaflaune, og nå vi enda tøyene tar Jesus kommer atter. Spittlingen kommer til et avvist marsk, det er sånn dragnat, det er ferdig så lengt, at tar du sagt hette henta, som vi nu ikke henta. Jeg har også hukt, jeg synes dette skjelmarappen nå av Aulasøko. Hva er det snakket om? Hva er det Aulasøko nå snur seg om? Altså, mer og mer. Hva er det større? Hva er det? Hva savnes det om? Og hva må det endelig takke fram? Det er just hatta. Det som byrja i fargen i 2012, og bare vakse og vakse og vakse. Og at det stekkast ikke. At det stekkast ikke. De som er langt og nå fyllt av oss her, de stona handa veien, de stunda av dette her, og de søkja dette her, de elskar dette her. De er full av en anda som arbeider ut av dem. Og tog kjenner jeg da som mye og arbeid, er spola til, er vaska til, vi Guds åre. Og i møtesen her, tog ta heimren dolka det. Og her søkja vi til at sodomittene hadde byggt sin hus vi hus herrans. Ikke her som man kunne tro til var og angstene og utgjæren av bøynen. Nei. Og bet tempelen hun. Hva er det? Tog at det bor noe devilrent, satanist, godt spottelig ut av mun, at jeg vil ha det her, tog jeg gjør dette og opprøster med det gode. Tog vil jeg bygge sin hus og be tempelen hun. Og om det slapp på, så er det gjørst det inn i tempelen, men det slapp på det åpenbart ikke her. Men det er innskje. Det er innskje, så du bitte noen. Nå er det slapp på jøkken her, og til kom i jøkken at det kunne vujast borgerlige. Hvor er vukse borgerlige? Hvor så du mitter du fargen er vukse borgerlige? Anges med var dum. Men det gjevast ikke enn. Det næsta var at de skulle vujast i kyrkjen. Men tråden utdommen, neien utdommen, er ikke at bliva vugt endelig. Her så falskene her legger han seg i tjonaband, og det er ikke tjonaband. Ta et feigenga saman av samme kine. Det er sodomi. Det er ikke engang homoseksualiteter. Det er ikke homoseksuell. Anki øytre være homoseksueller. Du har da bor bæra i sinnen og hjertan. Det som bor i kjøten og øyne for en menneske, det er DNA og kromosomer og hormoner. Det øyneste laknene kunne gjøre nekka vi, det er fyllade vi hormonen som ikke er samsværende vi DNA og kromosom. Bytje øyndene ut her er DNA og kromosom. Og det er fylgjist. Det er hver du erst. Hormonene skulle nok fylgjast hvis det ikke ble pilka vitte. Men laknene kunne så fylla det vi øren hormonen og skjere av der og operere på det. Men tar det ikke brøtt til kyn. Til sanna kyn er defineret av tunnen DNA og kromosomen. Og kromosomen er i hver kikno. Kromosomen er utom alt likame. Så du kanst ikke brøyta kyn.
Lagnan har ikke brøtt kini av nøkron mennesker nekrand og da kommer det helst ikke gjøre. Hatta bor i en forvirra om sinne, som langt er færre borster fra öllum kunnleika til øyna for hei om god, til vi herst seg med det gode, og til vi valgt øyna løy som Satan har frøsta det ut ui, og ta i det byrjar at fantasera til og liva det ut, ta brøytest test kjøtt, ikke DNA og kromosom, men driften ta avspåra. Driften tog at tankene er ferdig avspåra noen, og tog øyne driften til som tog kinslige langest etter til ferdig av løy. Men tog første av løy, til tog er første av løy, tog løft du, tog løyve du tar du, djeve tog fantasi, og tog hjärsta til det, og tog er blivet til det, tar du djeve det ut uita. Ta hev du gjørst til sjalvan til ein sodomitt. Og til sint. Til sint. Til sier god og i Bibelene. Vi kommer så til punkt 2. Sodomi sint. Det er ikke ein avskildigur alternativur lufstøyler. Gasareion. Det er det ikke. Vi leser Genesis 18:20. Hette er Herren sjálvur som sier så løys, bant Arn anglene fra nyra kanna vegna Herren om det er så som han har hørst. Genesis 18:20. Og Herren sier, av tog at raupi av Sodom og Gomorro mykje, og av tog at torra sint ekvelig hervelig. Hatt ikke bare sint, men hatt en ekvelig hervelig sint. Så leser vi Genesis 19:5. Og så gjør vi det. Og tar kattlav og Lot, og søtte vi han. Hver er mennene som kom inn til tøynesa natt? Og mennene var altså två ønklar som var kommet i menneskelig løyke, men det var två ønklar. Før tar ut at okkon at vi med kjenna tøyr. Og at det året kjenna et bibelsk uttrykk for kinslian omgang. Tøyr vil det hava kinslian omgang vi menn. Mever vi mannen. Her sarst du da, hatt i sinten. Og ta da sjutja hatta, så blinda der mennene og hala Lot og døtter hans ut av byen, og Herren regnar eld og svavel fra himne, og tøyner Sodom og Gomorro. Fyre kvært, fyre sodomi. Somtid så snifundi av det jeg kallar fyre samkynne. Angen samkyntur. Angen fysiskt samkyntur. De sodomittar og i hoanon og hjertanon, og så har de avspåra sånna drift. Og det kallar Bibelen fyre og King James, their force is not right. Tora drift, tora kraft, han tar seg her om det kinsliga, ligamliga, tora drift, tora kraft, kraften i kroppen, den kinsliga kraften, hon ikke rett, det ikke rett ved henne, hon ikke rett stilla, hon færen av kaos. Their force is not right. Hatt det stender øynestand i Bibelen, King James. Hermeljøvne 4:6. Og Jesu navne må Herren salva tøyn i øyro, og så han langt hever salva min munn at tåsa sitt år her i kvöld, klokkan 6. Det 29. juli, det Aulasøka. Jeg kallar Aulasøka, og her vi fyrir Aulavs svøka. Vi tar med nessun. Og en vei her. Aulavs svøka. Ikke Aulavs vøka, men Aulavs svøka. Tog jeg til som geng og mel i havn og flagga her vi en førskum flagge og en elabåa flagge og gjøre alder og ditten datten. De blind svøk. Og de som høver hon og jasn her og overhøver hitt etter vi fragd annakvart sur i havn eller sjøvnaknon og stola du i sin hjärsta til aller fjernasta. De bliven svøk.
Så Olavs svøka langer en kristen hatt, jeg vet ikke om det kan du være, nei, det i alle fall ikke langer. Det som hun og i Olavs svøkene jo svøk. Hermeljøvene 4:6, Herren sier, «Ty refsingen av misgjer døtter falsmunds større enn refsingen av synd Sodomo, the sin of Sodom.» Hva synd Sodomo? Jo, vi lauser det i Genesis 18:20 på Antiane. Tar synd som hervelig. Hervelig tar synd. Synden råpi av Sodom og Gomorra. Synden. Og så får Herren sendte två önglar nyer. Og han sa det. Men brände och gyrt med mannen tar vill kända vill ha kinsliga omgång vid mannen. Og det var den synden som han hørt, og han dømte byen 4 sodomi. Så tid som kallat her, at onker danskar var i sjålappen sier, ja, men det helt okej. Nei, det ikke helt okej. Det dundrande synd, det hervelig synd, og anstikt. Det så ring anstikt, og så ring synd, god vel å døme hele bøyer for det. Og at det kommer å være dominerende og florera utom allan heim, og i døvn og bønt av Jesus kommer atter. Derfor er det så tjøysene. Og det det og det. Tøy livet vi det sørste tøy. At det øyne av tømmens grunden. Esekiel 16. Esekiel 16, fra 24. Esekiel 16, 24. Så henta var misgjeren tja tunne sistor Sodomo. Sodomo? Hugmau, fullsemi av breie, materiell sikning, nokka av ötlun, point og arn det blå dømt, så det såles nær. Hugmau. Ta høyre du nekko samfellandet det, at det vi ekvelig erren. Vi stolt. Du skal være stolt erren. Og da har du også det engsttalende, the proud. Great, we take great pride in this. Pride. Og det øydre her. Det øydre pride. At det flaggarui i havnene. Hugmau. Det første året. Hugmau. Fullsemi av breie. Og rujgelisemi av yrkesløse. Nekva frutøy. Det arbeider stitter det, og det var så nekva frutøy til å gjøre, og så fer det at hugsa spilta tankar. Og det ble verre og verre, og det var til ett løyer til et annet. Rujgelig semi av yrkesløse var ui henne og i døten henne. Og heldur styrst jo håndene til fatteka og tørvande. Nei, til fatteka og til tørvande i landen, de får minst hjelp. Man gjør det lykka for at bøte på samverskene, men manglar, tar det verre tøyer, så kløyper man fra kvarjon, pensjonistene, og tar med sjuko, og sjukrosversen, og ditten og datten, man kløyper fra tar minst mento. Fyrir røyka seg sjálva. Nei, man skal ikke bøte for det sjálvor. Alloja tråd sjálvor. Nei, man kløyper fra pensjonistene. Vi så ikke alt det her. Og tar våre hastaurer, atter det her hastaurer, til kvart stoltløyge. Og framto anstikt, framfor mer, framto anstikt, committed abomination before me. To commit, you commit a crime. To fremur et brot, et misbrot. Framto anstigd framfor mer, framfor hans egen. Hva det til? Ja, men det det som Sodoma gjør det. Så sier han her, tessvegna tauget tar borstur som så godt. Han tog tar borstur, han låter det ut, så som hon så godt. Herren tog til avgjeren av oss kvært, i dømetikon. Det gjør det han ved Sodom og Gomorra. Men dette gjør han så øyne ved Israel, det var øyne kom inn i Israel.
Og dette kommer han å gjøre vi okkar samtøy til endans, omståttatøy. Vi får sutja det. Fram til anstikt, hikk. Kom til Leviticus 22. Leviticus til 3 Mosebok. Leviticus 18, 22. Leviticus 18, 22. Herren sier, du skal ikke lidja vi mannkine. Det kaltkine, til mannfølge. Du skal ikke lidja vi mannkine, og så vi kventkine. Det anstikt. Det Herrens munnor som sier hetta vi Moses, og det ble sagt vi Israel, etter avgjør sannløyg oisen her. Herren er anstikt fyrir her. Ta i mævur ligger vi mannkine, kaltkine. Det mævur fyrir manne, og hever kinsliga omgang vi manne. Det anstikt. Og det han anstikten han tåsar her, at det fram til anstikt framme for mer. Så hva for sint var det gjør du i Sotomo? Lett dere komme inn til det atter. Jo, det var at mævur ville lidja vi manne. Mævur ville kjenne mann, kinsliga. Det anstygt, og det var fyrir hetta at Herren dømte Sodom og Gomorra. Vi får av å gjøre. Tredje punkt. Sodomitiska synden en gott, og i tog at være oppgiven av gode. En gott, jeg sier en gott, det vil si et punkt, et avgjørende punkt. Vi leser Rom 8, fra 23. Og brøtt og dord hins av forgångelige gods iver og gjennom mynd. Sagt du hadde først dord gods, det kan godt være et atterlig som ferdig, men han tåsar her kollektivt om et folk, hvordan det fer, tar det fer gli, det fer nast langer ut. Jeg vil ikke fære langer ut fra gode. Jeg vil komme nærre og nærre hånden. Det vil jeg. Hvordan vi her? Her stender teg at det brøtt og dord hins og forgångelige gods i vrønna mynd. Her du dord gods, det kjent du Adam og Eva, Arne senda av. Shekaina dordina, det hørte du han. Og så knapt det senda, det følte det så nætjen, og det ville klea seg. Hvor ville det ikke klea seg i åren, til det var kladd vi gods nerver og ljauma og dord. Det følte seg ikke nætjen, det hadde en varma her. Da jeg gods andi nær mer, da føler jeg en varma, nekka som klæger med hødde, og butjen og brinkene, og hendrene, atlan kroppen. Jeg føler gods anda fysiskt. Det det bästa som jag gör. Och Guds ord. Brøtto hins forgångelige, dord hins forgångelige Guds ivrigende mynd. Gjørt luk forgångelige manne. Nu gjør jeg det sånn en mynd. Ikoner. Og foglun og ferfattun djaurun og skrikikton. Det vil si fra at vi tilbyr av gode og sannløyga og i Kristi, så får det tilbyr mynter av manne og djaurun og skrikikton. Hva hender så? Hvers vegna, det vil si av hver i grunn, hvers vegna god gav tar opp til euransko. Det bæg at tilby et eller andre, men østene at det euranska seg kinsliga. Jagnun gyrndina av tar egnun hjørstun, at vann av sin egnun likam søyn av mittlun. Vann av likam tjassar sjålun søyn av mittlun. Det kinsligt. Så stendur vi hver brøttu
sannløyga Guds ivri ena liggen. Brøyter sannløygan ivri ena liggen. Og tilbau og tæna av skapningen møyri enn skaparan som valsignaver æver. Amen. Så leser vi for ærefer at Gud gjev deg opp. Han gjev deg opp i vers 24. Hvers vegna Gud gav deg opp til Auransku. Tog tar for fra Guds dør til å tilbya mynter. Og så brøyda sannløygan til liggen. Det sørst du i kringvarten det. Det sørst du i heimen det, og i samfunnet, fjallmyllen, og i falskjen. At det brøyda sannløygan, det som var sannløygan, det som det visste, det som det nu sier til liggen i stedet fire. Og det kallar lignende for sannløygan. Men det brøyda òsne sannløygan. Skal vi vise deg et eksempel om det? Det det her. Det kallar det sannløygan. Men det brøyt. Hette han rette sannløygan. Hette sannløygan. Og hentan. Hette sannløygan. Textus Resettus, Reformationsbibelen, King James, og tungomalet, allheims tungomalet, enda tøyrenner. God du giver oss et år, fullkomme, og enskon fra 1611 og frametter. Takk og lov. Vi synes at det er en godt, det er om i vers 26. Av hese grunn gav tar opp, av hese grunn gav god tar opp et ringon listum. Du har sjalt tar av kvinnor brøyt til naturliga brudje ivri hatta som i møte natturo. Og som løs òsne mennene, færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brent og òsne gjernt hver med i øron. Men vi mannen, virkande hatta som av sømelitt, ikkje rett, sømes ikkje, av hørselitt. Det er ikkje fullkomlig ok. Det er ikke en alternativ for fullkomlig sunn og livsstøyler. Det er det ikke. Og møttekande i seg sjálvun til virle til endurgjalt. Vittlosøynar som var hørselitt. Det var hørselitt. Jeg god gav til dem ut av meg sjálvun, ut av kroppen, et endurgjalt. For det tar av vittlo. Det er vittlo, det er vilst, det er for en av kaos. Og hese falskene kommer nu fram, seta seg av fjallmidlanar, innteka fjallmidlanar, og være avvirskei av dansk fjallmidlun, som at du være avvirskei av Brussel og ES og Tyskland og London og New York, og hatt det som at sier, hatt det trenderen, hatt det som kommer fra Hollywood, og stjøttenar jo hatt her, og stjerne for en aften, og X-faktor og alt det her, det altså, du ikke ordentlig smart hvis du ikke erst sodomitter. Nei, ta du ferdig ut sint. Ta du vilstur. Og vi synes at det er godt nummer 2. Og så synes jeg vi bøynte at han har sagt det her. Og enta som de lykka i øy at etterhalda god og kunnløyga sønnen, gav god tar iver, at det 3 for han gav tar iver. Og så stendet det bare en rikv av testspill om ting det for å gjøre. Og så stendet det vers 2-3 at det er verd til deg. Og det er altså god som sender et eller annet som dømer deg. Og så de og Gomorra var det at det regnet i eldur nere i himmelen og tunte deg. Og for at vi viker Vesterheimen var det et atomkrutsk som kommer å øye Amerika, Europa, Australia og Russland og Kina og Japan. Det eneste som vil livet litt av hjørnet, det er Afrika og Sør-Amerika. Trygg vi at det altså mun i år. Men det verur. God som ikke tøyna heimen atter vi
vi vattnet, men det vi elte. Vi får vojar just her. Punkt 4. Tei som djevas ut i sodomi, arva ikkje kongadømme Guds. 4 Korint 6:9. Vita tid ikkje at hinner aurat voiso, skulle ikkje arva kongadømme Guds. Veri ikkje vidløyder, kvarskje siløysingar. Det kinsligt. Det folk som bare svever vid kvarren som helst avgift. Det folk som lever ut hui og fortsetter vid hui. Hever det til luftstul. Det ikke det at du uten løyve øyne for erst kommet til, eller at du snava og fell. Men det var ikke det at du ville, du røstet i atter, og så helt du kausen atter, og du vendte omfra hui. Nå er det folk som veler til å lever ut hui, og hever gått vid til å forsvære det, og bare fortsetter vid hui. Det er det som heter møgnast vi. Så jeg sier ikke til at jeg har angan gjort nekka. Jeg har gjort alt mulig om min løyve. Eller, kommet til. Men jeg har vendt om, og jeg er vask av Jesu blåe. Og jeg fortsetter tann veien. Mina synder er avtvåer. Jesus er bor der oppe på Golgata kross, og han ser blåe og vaska med kritakvitan. Takk og lov. Ver ikkje vidløyter, kvarskje siløysingar, eller avgodadurskarar, eller hårdomsfremjarar, til kinslig synd som vi kjemur tjunabanden. Jeg sluta brøda tjunabanden, bare få det en annan, bare til at du ikke orska mer, ikke tøyme mer, og så videre. Til hår. Eller kvinnolatir, til menn som kinsliga latast som om det er kvinner, men det er det ikke. Du vet ikke hva det er. Edla misbrukare av seg sjálvun vi mannkine, mankind, abusers of themselves. Han har akkurat sagt, hårdomsfremjarar, kvinnelatier, og så misbrukare. Hatt det så det mittar. Misbrukare av seg sjálvun vi mannkine, det menn vi mannen, og er det til så det er kvinner vi kvinnen. Tog at det kan søgestidlas vi ramort, som tåsar om at her, som vi lauser på en til Johanne. Etla tjauar, etla guirier, etla drittjumenn, etla ilmælesmenn, etla peninganøyarar, skulle arva kongadømme Guds. Det som er avgjørende til om du er frelst eller ikke. Det som kommer senda til helvete, er ikke til just til at du gjør det omkring ting. Det at du vreka i Jesus. Men hei du tidsi med Jesus, så hei han rønsa det, og løst det. Og det som fyrr vær, det er ikke vær mer. Det den avgjørende måneren. Hvor er det til punkt 5? Guds år efsta vald, og dømare og efsta degi. Ikke ES, ikke lagtinge, ikke fjellmilar. Johannes 12, 46 og 48. Og nekar med vår høyre årmøyne og tryggve ikkje, døm han ikkje. Til at det kom ikkje at døme heimen, men at frelsa heimen. Ja, det fyrr han kom. Hvordan kommer han 17 fyrr? Som en frelsare? Når han kommer som en brølande løva. Og han kommer rujande av en heste. Og han kommer trakka nyr høytningatjaunar. Og han sier og blaue kommer flå helt opp til bakslene. Og han kommer av en janstav som han slær tjaunar vi som ikke akta han. Ta Jesus kommer atter. Kom her, Jesus. Men så sier han og vrekar med og teker ikke med i åremånen. Hever øyn som dømer han. Åre som jeg har tala, det skal døme han og efsta degi. Og det tala i året, ja, til øysten det som Guds ande tala i jøden profetene. Moses, profetene og alt. Det alt Guds år. Det for at vi definerer sannløygan og dømer sette grønnsene, hva synd, hva god i hørselig og ikke, hva anstygt og så videre. Det Guds år.
Henta baugen her. Ja. Året kommer å døme han og efsta degi. Jesus dømte ikke ta han. Men det kommer en døme av dem. Det kommer en efste dævel. Hva er efste? Det er åttaste, til sørste. Det kommer en sørste dævel. Her som Gud gjør opp. Det er deg skulle ruse opp og komme framfyr en dømstøl og være dømt. Finns det navn ikke skrive i Lusens bøk, så i eldkjeggen vitt der. Finns det navn skrive i Lusens bøk, så inn og i dørdena. Kom inn til frøy i herratons, du gav i trygg vidt hennare, og alt her. Det var det måneden. Det er frelst du, tar han navnstand å skrive i Lusens bøk, det er frelst du ikke. Hadde de tidlig med Jesus, så hadde han navn vært skrive her. Og så hadde de finnet holde andan og en tra, de hadde ikke tråa hit mer. Nå hadde de tråa halganar vegin. Og de gengat han vegin. Og snava de så, jotta de og få pletten vaskan. Det var kvitt klæger. Jeg var kvitt klæger. Jesus blei vaskan med kvittan. En tog det. Fløyre for det. Og konstant. Tog jeg fyllt i lampen hon. Vi hverandre. Kom òsne og fyllt hon, kom. Så at Guds år vil dømaren, ja. Men her kommer å si til øyne dømarstavlen hon. Han som kommer å døme kyrkjena til Kristus. Vi skulle framfyre dømstall Kristus, 17 Korint 5. Men de som skulle døme heimen til dømstall Guds. De kom å suttje et bjerst ljøs, og det var god feir, altså. Jesus er god øysene til ikke det. Men hatt lærer Guds år med. Hatt sier King James og Guds sier. Hinar som kallar seg bibler, her sier dømstall Herrans, så varst du ikke. Nei, det er dømstall Kristus. Halleluja. Jeg får løen. Vi som er frelst. Vi får avgjøre her, punkt 6. Sodomi er å tekjen om endatøyna. Og tekjen om endatøyna. Ta Jesus tåsar om sørste deir og deianer og Arne atterkom søyna, så nevner han Sodom og Gomorra, og han sier til at deianer og Bant og Arne søyna kom og skulle være som tar deianer. Så her er en lykhøyt. Han setter det parallelt til likvi, som det har ta, så skal det være ta. Lukas 16 fra 28. Sommerløys øysene som det var av døven Lots, Lot bo i Sodom og varstu. Av døven Lots, de auto, de drukko, de kjepto, de selto, de setto nyur, de bygto. Men han samme dagen som Lot for ut ur Sodom, regna i eldur og svavel fra himne, og ødde de ødel som var etter altså. En ta såløys skal det være at du det ta i menneskesånderen vil oppenbæra over. Så en så det være ta i god øyde Sodom og Gomorra, så skal det være ta i menneskesånderen vil oppenbæra over. Og sodomi har vært lukka som under iverborren, det har alltid funnest, men nå fløy det fram, de kallar det kom ut ur skapen hon. De sier at de har gjørst det her, hvor har de gjørst det her? De har haft skam av seg selv, de vet at du varst, og det som er veldig råande i samfunnet, det er noe hatt det synd. Hatt det kan ikke gautekast, tog jo det vi i skapen, men nå kommer det stolt fram og flagga og reklamera og bravera seg av sin synd. Hva er det? Det er pride. Så at det øyder av røtten pride, det er fotl og stoltløyka, fotl i hugmau, om sinne synd. Det er fullkomlig blinda i. Det er få endurgjald. Jeg kommer ikke å døme deg, men Guds år kommer å døme deg. Vi eldte. Ja, vi får avgjøre til punkt 6. Du kanst frelsast, det vil si å være frelst, blive frelstur, blive lostur, og leggja slukt atter Legg mest til det, du kanst enn. Hvis du god gjør deg nøye til tess.
Og hvis du har et høyligt hjärsta, hvis du överhuvud høyrer det som jeg sier, du er ferdig og jøknet her, helt fra byrjan av atlan veien nu. Nu først du høyrer det, du som lustar. Og dette vaskar til som høyrer, til som vita. Og andre som lustar, dette konfronterer det kun. De får en chans til omvending nu. Tog er at her stendur, han skriver her til menigheten i Korint, og han sier her vujare, at han har det som vi løser her i 4:6 fra 9 til 20, Johanne. Men så stendur i vers 11. 4:6:11. Og sløyger væru summer av tikkun. Hvordan? Jo, siløysingar, avgodadiskarar, hårdømsfremjarar, kvinnelatier til transvisittar, og misbrukare av seg sjálvun vi mannkine, menn vi mannen, koner vi konen, til misbruk. Til misbruk, til sodomi. Sløyger væru summer av tikkun. Men hva sier han? Men tid er tvåeier, vaskeier. Men tid er halvgeier, gjørder høyleier. Men tid er rattvis gjørder, ui navn i Herrans Jesu, og vi anda Guds vars. Ta man blir frelstur, man vender om. Man får holde i andan, og man blir døptur. Og så gong man ved gode. Man fylgjer Jesus. Og man gonger ikke etter holden, man gonger etter andan. Så var det et slik ting, nekka som har forstøyne til. Og slugger vauro, til å si til vauro på henda matan. Men nu er det ikke langer på henda matan. Til å si at her får en skillnad fram. Det er ikke til at det blir bare flester, og høyla hekk bare sammen, for bare fortsettende nøy. Det er skilte sundur, hatt det for vekk. Og så blåst du en annar. Og så levde du et annet liv. Gjør du ikke det, så er det ikke livfrelstur. Så er du en falsk tryggvande. Ikke til at du ikke, vi sier ikke til at du ikke snavar, og at vi sier ikke til at du er syndafruer, men lever du fullkomlig, som du gjør det, og du ble frelstur, og helt til å være i ordan, og føler angan trea, angan sorg, angan fordøming av hallig andan om det, så er det ikke hallig andan. Så er det ikke frelstur, så måste du vende om. Og frelst Guds baden elskar ikke syndina, og hever ikke hono i tog. Kjemme da, eller snava da, så er det et nyrlig, det er som at detta, og du røyst opp at du, og du vaskar det, du bustar av, blast du skip, fest du rono at det, som at det vaskast av, du gonger røynur fram etter. Ja. Det stender om det og i oppenberingen 2 om som ikke har dolka klær sine. Men dolkast det som måtte vaskast, det vil si at det er det som har røynklær. Røynklær. Halleluja. Så at slugger vauru summer av tikun, men det er tvåeier, vaskeier, tvåeier, halvgeier, gjørder høyleier, og rattvis gjørder rattviser, rattvis gjørder av trygg, har nu fri vi god, vi har akkurat Jesus Kristi. Rattvis gjørder av trygg, det er vi trønn jo hans fullgjørda blåsoffer, at du vil rattvis gjørder, vi trygg, så har du gjort rattvisur, og så blir du gjort til rattvisur, og så lever du rattvist. Du vil det, du ønsker det. Hallig anden som tar på ut der, han løyter han veien. Og blir du ikke løyter han veien, så bor hallig anden skjøyter. Simpelt hen. Ikke til at det kviler av gjerningen, det kviler ikke av gjerningen. Men det fører til et høylagt liv. Vi leser også 4 Peter.
Jeg vet at folk vilja rønja og dreia og snære öllum som man sier. Jeg præter ikke frelst av nøye vid trygg. Men tar du frelstur, halgavur og rattvistgjørtur, så livet du høylagt og rattvist. Det gjørst du. Fyrra Petur 4, 3-5. Tog hin lidna tøyen av okkara luive, må være okkur næv mykje at hava virka vilja høytningarna. Ta vi jinko kjensko, til kinslir eurøynløyge som høylt, kjensko. Gyrdun, overnøgd av vujne, avlataskapun, festingun, avlasøkun, og anstidjeliun avgoda dyrskingun. Og i kvarjon tar halda ta undalit, at tid renner ikkje vitthøymon til et sama overrydjaløyse, talande ilt dikkun. Det som du fyrir fyldest vi, til halda ta undalit, at du ikke langt fyldest vitthøymon til det sama sindaløyve. Og så tala det ilt det. Dette er bæra. Tala òsni ilt meg, jeg sykker det adam. Jeg høyre det og føler det i andan, at det er nek som tala ilt meg. Tegum det. Så at han littna tøyen av løyvi okkar må være okkar nevmykje. Han littna tøyen, og er vi blir frelst. Til hertil, ta sett du stryk i sanden. Ta først en annan herra, Jesus. Og du fart hans natur, og du vil det som honom hevar. Det er så simpelt som det er. Det er veldig simpelt. Du fylgjer honom, du elskar han. Så kommer vi til det sørste punktet. Gods dømmer av Sodom og Gomorra fyrir sodomi avværing til okkon. Judas, vers 6. En ta som Sodoma og Gomorra og steginer og kringtøyr av lukkan hot, djevande seg sjálvar iver til siløysis, tar gav oss iver til siløysis fyrst. Det er alltid det. Til siløysis fyrst. Og det er det som du sagt, og i slukken Ramsson, han nevner siløysis fyrst, og så hår, og så kvinnoaktier, og så misbrukar av seg sjálv med mannkjene. Sodomi er det endalige, det er det sørste. Djevande seg sjálvar iver til siløysis, og ferande etter fremmande kjøte, going after strange flesh. Det fremmande kjøte er ikke folk av øren tjauon, edla som fallner øyndlar hava ått. Det er ikke det som de mannast vi. Tog hikker du på Sodom og Gomorra, så er det at det er det samme kine, tar for etter. Så det er det mannast vi. Guds år skal oppletas vi Guds året. Så tar det stendt going after strange flesh, så er det, hei det ikke vært strange, hei det ikke vært fremmant, så er det vært til øveta kinnen, men til at du fært etter samme kinne, så er det fremmant, det vil si øvot, det vil si dreia, øvot, fremmant, det har ikke heima. Det er den rette tøtningen av du. Er du setter fram til et fyrdømme, og et eksempel, lujande refse daumen av evion elde. God brende ikke bare stegene her opp. Nei, han brende det opp i det fysiska, men det brenner enn. Til det brenner vi i noen evion elde. Suffering the vengeance of eternal fire, stender King James ensko. Lujande refse daumen av evion elde. Eternal fire. 17. Petur 2, 6. Stender nekka det samme. Og brøytande stegir Sodom og Gomorra, ivrig øsko, avdømde tar vi en kvølving, a kvølva til koppa de av. Stegene fullkomlig, alt holter og bulter, alt husene sorla i sunter, alt koppa av. Og lagt. Gerande tar til et fyrdømme, atter her fyrdømme, til et eksempel. Taimon, som atana skulle liva
avgodelige. Tid liva avgodelige. Tid som trusta sodomusindina og liva ui sodomusindina. Tid liva avgodelige. Og god har givet dykun øyna avværing. Han har givet dykun et eksempel. Han har vurst til at liva det så fyrir god at døma dykun så. Vi elde, lukka som han dømte Sodom og Gomorra vi elde, så koma tid ikke at vera rikt oppta i borstrykningen verur, til kommer vera brent, til kommer vera sorla i suntur av atombomben, fra Russland og Kina, heila Europa, alt som det og så kommer det å vakna opp og tykker andre sal og hvert ha, framfor en kvøyden ljause, som god feir, og tykker navn som ikke være funnet i Lufsens bøk, og tykker ta kasta i eldsjekven. Tøy til mun jeg vil ikke frakt av snir. Jeg har sorg, jeg har trea, jeg har ilt av tøy at det skal være så statt og i fargen, og at føringar skulle ha tidsis av kausene og fortsette. Halte av fram som løy, og ble bare verre og verre og verre. Og til London som jeg var helt under slukka kausematerial trusjoar, hikker på San Francisco og New York, ta i hava sine gay prides, tirsdag samme som start i fargen. Slukt fer alltid langre. De gjør slukt ting åpenlust, som skam overhover at nevna. Jeg har ilta, og da jeg førre skulle ha tidsja kausen her, og jeg føler ui mer øyna trångt og øyna nei av både kun sannlagan om tingene her, og nå har vi tåsa at du skjei alt 20 minutter, og nå fer jeg etter rundt av, og jeg fer jeg bia. Herre Jesus, jeg bia om at de som har lust etter her, at de må vakna opp til alvara, og ikke lusta etter politikaren, etla drottning, etla ES, etla fjallmilon, etla nøkron, lignaron, som fører til fram, Sodom og synden av skyldig, og at det kan forsværast lakna litt, sånn erdabær, det kan skjera vitt og alt det her, til satanisk lign, til et år sier at det synd, og man kan vende fra oss her, man kan vaskas fra oss her, og at det kan høyre forstøyne til, og du kan være løstor, og ikke langt liv og gjørs her. Jeg ber om at ut folk må vakna opp til alvara, at ut folk må rakna vi, ruskast opp, og røysa seg, og standa i sannløyganen som ein herrer, og standast her i møte og i hjertanen, og i munnen, og i tale, og i skrift, standa vi til noen åre, vi tog et år, fullkomlige, blanda og rad, standa vi til et år, Herre, ta standa deg vi til, standa deg ikke vi til et år, standa deg ui hæsson, så standa deg vi Satan, og ui Satans rydtje. Jeg ber om at jeg må vakna og sutja sannløgan som han Nå har vi avværet deg enda en affær. Jeg ber om å vaska deg, jeg ber om å fylla deg til den heilige anda, og gjeva dem styrke, og gjeva dem kraft og især til å standes ned i møte, og i hjertan og i munnen, og i Jesu navnet. Amen.